rise. The Supreme Court for the county and state of New York is now in session. Honorable Judge John Dawkins presiding. Please be seated. Counsel is present. The defendant is present. Does defense wish to engage in oral argument? Yes, we don't, Your Honor. Yes, we do. Which is it? Velkommen til Amerusk, og du kan bare, ja, ta så, se det der, Harald Helgeland, og snakke om. Eivind Halvorsen. Hvorfor han, Bjørn er syk, altså? I dag, morges. Hva var klokka nå? 10? Klokka 10, ja. Og ser han på direkten klokka 11, det er ikke verst. En time til å forberede seg til å være på direkte sending på TV på julaften. Men for å starte med ønsker seerne våre en riktig god jul. Det er en stund til kvelden begynner, og den har vi tenkt å prøve til å gjøre litt kortere for dere. Vi skal dele ut en del gevinster. Det dreier seg om pizzaer fra Pontis Pizza. Det dreier seg om dekorasjoner fra naturverkstedet. Det dreier seg om sånne refleksvester fra Fylkestrafikksikkerhetsutvalget. Vi har refleksartikler fra Tellux i Solakrossen. Denne her, den er da spesielt tilpasset til hund. Det er en hundesele som er reflekterende. Og det kan dere allerede begynne å forberede dere til. For vi vil gjerne at dere kommer ned til oss her i gata ut forbi og presenterer hunden og får denne refleksselen. Størrelsen er sånn at han går så vidt på en stor schæfer. Han går på de fleste schæferne, men sånn miniatyrhunder de går han da ikke på. Men kravet for å få han, det er jo bare at du kommer her med en hund. Så hvis du kjenner noen som har en hund som passer denne selen, det er ikke det noe hindring for å komme. Tellux i Solakrossen, de lager for øvrig sånne refleksseler til hunder i alle størrelser. De lager også refleks til rytter og hester og motorsyklister og ja, det er ikke måte på hva de ikke lager der ute. Denne refleksvesten her, som jeg har fått fra Fylkestrafikksikkerhetsutvalget, den er lagt hos Tellux i Solakrossen. Og denne her vanlige dinglere refleksen her, den kjenner jo at det er et produkt fra Tellux i Solakrossen. Akkurat disse har jeg fått fra Fylkestrafikksikkerhetsutvalget i Rogaland. Men det er Tellux som har produsert de. Og så har de også sånne joggebelter. Og det er jo ganske praktiske ting. Så hvis det skulle komme mange med hunder, skal vi gjøre det sånn at den første som kommer med hund ut forbi i gata her, adressen er Nedre Blåsenborg 3, det er rett ned forbi Pedersgata, de får en sånn refleks til hunden. De to neste som kommer, de får kversen som en refleksvest gitt fra Fylkestrafikksikkerhetsutvalget. Den jeg har på, den vil jeg ha selv, så jeg vil også bli litt sikker med gudet. Og så har vi også et refleksbelt vi vil gi vekk. Det vil si at den som kommer som nummer to kan da velge mellom refleksjoggebelte og en form av vest, og resten får det som er igjen. Mens den første vil få dette her meget praktiske refleksselen for hunden. Du trekker det rundt hovedet, og så har du hånden festet her, så er hunden din sikker i trafikken. Det skal bli vanlige konkurranser i dette programmet, men nå har jeg en liten ting. Oi, her sitter vi fast i trene igjen, men det er ikke så bra. Skal vi se. Vi skal også kåre noe veldig spesielt i dette programmet, så det lønner seg å følge med. Vi har fått fra August Bokhandel, en bok som vi har presentert på ETV. Den heter Markus og Diana.
Og nå skal vi ganske snart se et innslag med forfatteren som presenterer denne boken. Og den første som ringer og kan besvare riktig hva som er den nærmeste planen til Klaus Hagerup. Hva vil han gjøre nest nå, etter at han har utgitt denne boken? Den vinner denne boken. Og det er jo en fin julepresang for de som ikke har fått handle julepresangene sine ennå. Da håper jeg vi får innslaget i August II, Bokhandel og Klaus Hagerup. Er vel sannsynligvis den forfatteren som selger mest bøker i Norge akkurat i dag. Og dette er Klaus Hagerups fjerde barne- og ungdomsbok. Tidligere bøker har alle mottatt priser for høy kunstnerisk kvalitet. Denne boka har i tillegg òg oppnådd ekstremt høye salgstall. Og denne kommersielle suksessen Klaus Hagerup, har du noen forklaring på det, etter denne boken? Ja, altså, først må jeg si at jeg har liksom en følelse av at jeg befinner meg i et helikopter, uten helt å vite hvordan jeg havner der. Men det er klart det finnes en del forklaringer. Altså, utgangspunktet må jeg jo si, for ikke å være for beskjeden, at en av forklaringene er at det er en ordentlig bok. Men når det er sagt, så er det mange gode bøker som skrives i Norge hvert år. Og det skal en del tilfeldigheter til for at det skal ta av sånn som det har gjort med denne boka. Og så begynte det altså med en kritikk i Dagbladet som jeg ble forferdelig glad for, som var helt strålende. Den kom dagen før avslutningen av bokmessa på Sjøløs. Neste formiddag var jeg den første som skulle snakke på bokmessa om Markus og Diana. Og da skulle Dagsrevyen ha et innslag fra bokmessa. Og i og med at jeg var den første, at det var en norsk roman, at denne kritikken i Dagbladet hadde stått dagen før, og at de derfor, hvis de tok meg, ville ha god tid til redigering før Dagsrevyen, gjorde vel at de valgte å komme dit. Så ble det et hovedoppslag i Dagsrevyen. Så kom det en del gode kritikker, og det har jeg jo faktisk fått før også, men uten at det har skjedd dette her. Men så kom altså Bragekrisen, og så kom Bokhandelkrisen, som jeg sier tusen takk for, og da var det på en måte tatt av. Personlig så synes jeg at det er skildringen av forholdet mellom far og sønn som gjør denne boken så god å lese, og hva er du selv mest fornøyd med? Jeg er veldig glad for, det. Det var ikke noe spørsmål, men jeg er veldig glad for å se det. Jeg synes nok at i en del av de tidligere ungdomsbøkene mine så har svakheten vært foreldrene, eller de som på en måte, de har blitt litt kulisser. Denne gangen så identifiserer meg alltid med ungpersonene mine, da. Så denne gangen så identifiserer jeg meg både med faren og med sønnen, og jeg tror nok at jeg er veldig glad hvis det forholdet der kommer fram. Apropos å identifisere, altså, hva er likheten mellom boka som utperson Markus og forfatteren selv for 13 år? Det kan du si. Det er mange det. Han er forferdelig engstelig, ikke sant? Han er verdens engstelig gutt. Ja, han har høydeskrekk, ja det er altså. Han er redd for å streke det på fortauet. Den type fobier hadde jeg altså. Men hans angst går langt utenfor min. En annen ting som er litt er, han forelsker seg altså i et uoppnåelig ideal, nemlig denne skuespilleren, eller filmstjerne, Diana Mortensen. Da jeg var 13 år, så var jeg altså ustyrtelig forelsket i Marilyn Monroe, og skrev som han gjør. Jeg skrev et brev til Marilyn Monroe, og inviterte henne faktisk på ferie på Sørlandet. Hun kom da ikke, men Markus får altså oppleve det jeg. Denne boka er blitt blant annet reklamert med at du er årets morsomste bok, men alvorlig talt, Markus og Diana er langt mer enn bare humoristisk. Ja, jeg mener jo, jeg prøver jo ikke å skrive spesielt morsomt. Det jeg prøver å gjøre, det er å skildre litt spesielle personer som går inn i store utfordringer som det egentlig er umulig for dem å takle, men hvor de likevel kommer ut med begge beina på jorda. Og det som det først og fremst er å forsøke å lage et nært og omsorgsfullt bilde av denne gutten. Og når det blir morsomt,
som jeg har jo forstått da, at det har blitt, så er det nok fordi at det er et misforhold mellom oppgavene og mulighetene han har til å gjøre det, og det at jeg faktisk at jeg skriver på alvor, ikke for å være morsom. I flere omtaler har jeg synes at jeg har blitt beskrevet som en snill og god mann. Hvordan er det å leve opp disse kjærte? Nei, det tror jeg at de gir opp med en gang. Det tror jeg. I tid så var det forfatter av Nick Garner som fikk veldig hard medsatt om det fikk. Var ikke det snill og god da? Jeg må bare tillegge en ting, at det vant samtidig alle avisenes målinger om det mest populære TV-programmet da. Og de danket jo rått ut dynastien i Dagbladets meningsmåler. Når det er sagt så var det klart, Nickerne var et knallhardt satirisk program, men det var veldig vennlig. Og det var der var det også forholdet mellom denne vennlige, blide, hyggelige Henrik Skjele og det han sa som gjorde at både folk ble provosert og at andre ble begeistret. På hvilken måte har det faktum at du er sønn av Inge Hager og påvirket ditt faktum? Nei, jeg tror ikke, altså ikke annet arven, altså det er klart vi er i slekt, så jeg har vel arvet noen av evnene hennes. I tillegg så er jeg jo vokst opp i et hjem hvor det var veldig mye litteratur. Og for det tredje så har det at det var såpass mange folk som skrev rundt meg gjort at jeg vel har en ganske ålreit mangel på respekt for hva, altså for forfatter og kunstner. Og jeg tror at den respektløsheten gjør at jeg føler meg ganske fri. Du har sagt at hele din måte å skrive på forandrer at ikke biografien ikke er om din måte. Det er forskjellig som det. Ja, det er et omfattende spørsmål, men det er helt riktig. Det var jeg skrev og begynte på min første såkalte barnebok. Jeg mener jo at alle disse bøkene er for voksne og for barn, så jeg har sagt det. Mens jeg holdt på med boka moren min, og det gjorde jeg fordi at da jeg skildret hennes liv fra fødsel til død, så skrev jeg første del av den boka nesten som en bok om et menneske jeg ikke kjente. Men når jeg kom til 50-året, jeg er da født i 1946, så begynte jeg å huske min egen barndom. Og så kom min egen barndom, så å si, og følelsene derfra beltende på meg. Og da fikk jeg et veldig behov om å skrive om de følelsene. Det var det ene, at barndommen kom tilbake gjennom arbeidet med den boka. Det andre var at jeg tidligere hadde alltid visst hva jeg skulle fram til når jeg skrev. Mens jeg skrev boka om moren min, så oppdaget jeg at hun overrasket meg så veldig mens jeg skrev. Og jeg fikk et annet bilde av henne mens jeg skrev boka enn jeg hadde. Og nå skriver jeg bøker uten å vite hva som skjer og hvordan personen min blir. Og personen er ikke ferdig før jeg er ferdig med å skrive. Hva er viktig for deg å få mitt nærmest? Nei, altså, det problemet er jo at det er ikke noe spesielt som er så viktig å formidle. Det jeg skriver for, det er på en måte den gleden av å bli kjent med personer, og på en måte gå inn i dem og oppdage at de lever, og at de lever i meg, og oppleve, på en måte leve litt av mitt eget liv, følelsesmessig liv, om igjen. Alt det betyr mest for meg når jeg skriver, så egentlig er det en egoistisk bakgrunn, kanskje. Men jeg blir jo forferdelig glad når folk liker det. Men jeg skriver uten tanke på noe utgangspunkt. Så det du egentlig sier er at hva du skal formidle, det vet du egentlig ikke når du setter deg ned på grunn av boken? Nei, jeg vet ikke det. Jeg visste at Markus var en engstelig gutt, og jeg visste at Mari i høyre himmelen var en slem jente, men mer visste jeg faktisk ikke. Du har skrevet nærmere 30 skuespill, og det er vel sånn dramatisk at du har hatt det siste at du bestemte nå. Blir det barnebokforfatteren, eller romanforfatteren selv, eller dramatikeren for å høre mest fra tiden som kommer? Det er vanskelig å si. Jeg kan si én ting, at det er vel en veldig god sjans for at jeg skal begynne å arbeide med et stykke for Olav Johansson og Roland Trøsten. Hva er dine planer for den nærmeste tiden? Ja, nå skal jeg først bearbeide Markus og Diana til ting. Og så skal jeg altså gå i gang med dette stykket for Rogaland, hvis vi blir enige om dette eller annet. Det er veldig bra å ønske deg litt til videre, både med denne boka og dine nærmeste arbeidsgiver. Takk skal du ha. Ja, vi bare venter på telefonen og får rettet svaret. Så. Ja, vi har vel greit. Hallo? Hva er det du heter? Eivind Grøn. Hva? Eivind Grøn. Ja, vet du hva svaret ble? Jeg skulle bearbeide boken til film. Ja, det er riktig det.
Da har du vunnet en... Ja, hva har du vunnet? Boka! Denne boka, du så ikke. Denne boka. Ja. Finn den? Ja. Så skal... Da kan bare sette deg til det andre spillet. Skal du være med på det? Ja. Ja. I hvilket land har de største vindmøllene? I Nederland. Ja, det er riktig det. Hva kalles perioden etter oldtiden? Jeg kommer ikke på det nå. Nei vel. I hvilket land oppstod buddhisme? Buddhisme? India. Ja, det er riktig det. Nå kan du få en sånn... Det er sånn, verdikort av Løkken Video. Det er bra. Ja, det er kjempebra. Du kan bare komme og hente deg i løpet av uken, eller, ja. Ja. Ok da, ha det. Ha det. Ja, det er bare å ringe inn på 51 89 31 63. Jeg har med meg en innringer. Ja, det er Erik. Erik. Faksene. Ja, hva hadde skjedd inn til spørsmål? Ja. Finn et lett på. Ja. Hva betyr mandag? Hva blir mandag? Ja. Ikke lært deg på skolen? Nei. Ikke? Jeg husker ikke. Nei, jeg får finne et annet da. Hva brukes? Nei, det er alt for vanskelig. Hvilken fjord ligger Aalborg ved? Hæ? Hvilken fjord ligger Aalborg ved? Oslofjorden, sikkert. Nei. Vent deg til å svare på det litt senere. Hva betyr? Hvor på kroppen har vi pupillerlinjen? Linjene. Hvor hender på? Hvor har på kroppen? Hvor på kroppen har vi pupillerlinjene? Øyne. Hæ? Øyne. Nei, har ikke gjeldet med, vet du. Jeg klarer ikke å svare på noen. Du har lyst til å hilse deg noen, da. Ja, jeg hilser bare til alle på noen. Hæ? Jeg hilser bare til alle på Hundborg. Ja, det er bra det. Ok, ha det. Du må skrive høyere. Hallo? Hallo? Ja, ok, navnet. Jeg er Håkon. Ja, så bare se deg rett over spørsmålet da. Ja, fin vel. Er en tornado og skypump er det samme? Nei. Jo. Ja, jeg snakker det feil. Ok. Ditt navnet? Jonsen. Jonsen? Jep. Hva er en stegg? En. En stegg? Stegg. Fokkel. Ja, det er fokkel. Ja, jeg sier det rett. Det er en hannrype. Kan du et annet ord for gradestokk? Termometer. Ja, det er rett det. Da har du klart å svare at rett på, i hvert fall to rett spørsmål, så du kan få, ja, Håkon. Håkon, jeg glemmer det. Ja, må komme hen til, du vet det, sånn. Det passer deg i denne uka. Ja, hvor er det hen da? Nedre Blåsen bak veien 3. Ok. Ok, ha det. Det er bare du ringer inn på 51 89 31 63. Ja, hallo? Hei, det er Egil. Hva heter du? Egil. Ja vel? Det går ikke mye. Hva er det, ja? Ok, da kan jeg spørre deg om. Ja, ikke så vanskelig. Hva skjer? Å, det er ikke så god. Hvor mange år har ETV vært da? Hvor mange år har ETV vært da? To. Nei! Det var ikke langt fra. Hæ? Du var ikke langt ifra. Bare ikke lik! Nei, det var ikke rett. Hva var det da? Jeg kan ikke si det. Ja vel,
jeg går etter da. Ja. Hvor mange sønner har Adam og Eva? Dette er to skulder. Kan vi få litt hektig? Hvor mange sønner har Adam og Eva? Nei, to. Nei. Au, det var nesten det. Nei, en. Nei. Nei, det er tre da. Ja. Tre. Ja. Ja, herre. Så jeg var ikke snill nå da. Jo. Jeg har tre forsøk. Var et stakkitt. Stakkitt? Ja. Sånn du begynner blomsten opp det. Nei. Gjære. Gjære? Det er jo gjære. Ok da. Gjære. Jeg fikk to rett i gang da. Du får en gang. Kassett da. Nå er det som orkester. Ja. Du kan få en kassett av Dodo fra orkester. har du spilt den lang da? Ja. En Dodo. God jul til Rolf, Erik og Bjørn. Han er der ikke. Hva er de da ikke? Nei, han er syk. Rolf Erik er der. Gå for en kjermen, Rolf Erik. Er du? Ja. Jeg har hilset til alle kjente. Ok, da. Alle, men du. Hva ser Rolf Erik ta med deg i vinsten igjen? Ja, jeg skal gjøre det. Ja. Ok, ha det. Sexy. Ja, det er bare å ringe inn. Ja, hallo? Jeg må ha til å synge. Hallo? Nei, heller på. Hallo? Han datt også ut. Nå skal vi ha en innringer med oss. Ja, hallo? Hva er det navnet? Espen. Og er det deg i år? Ja. Ok, jeg spørte deg om spørsmål. Ja. På hvilket språk kommer ordet kajak? Indisk? Nei. Nei, jeg får ikke mer forsøk. Ja vel. Har makrellen svømmeblære? Nei. Det er rett det. Blir et vepsebol brukt flere ganger? Ja. Nei. Nei, nei, nei. Nei. Ja, du kan bare Tore. Fortsette. Tore. Øyvind, du vet hva du gjør. Et poeng. Hva får du sånn? Øyvind. Får du skyldebriller? Yes, nydelig. Ja. Dette, jeg solbriller med deg. Kan vi ha på popcorn? Hæ? Kan vi ha på popcorn? Nei, du kan få sånn solbriller. Ja, solbriller, ja. Ja, jeg sa feil, altså. Ja. Solbriller er det. Ok. Men skal du hilse deg noen? Lenge det er noen på julen. Ja, jeg må hilse deg til Egil. Ja, vel da. Takk skal du ha! Ok, ha det. Ny Inger, innringer. Hallo? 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 Hva du vet det? Mari. Mari. Er du sikker på det? Ja. Ikke navnet? Hauge Jonsen. Hauge Jonsen? Ja. Ja. Det var et vanskelig spørsmål for navnet. Nei, Kroja, men jeg bare tar noe her, da. Har du mor og far med deg til å hjelpe deg? Nei. Ikke det? Nei. Det er veldig vanskelig spørsmål her, det her, da. Nei, ikke nett, da. Hvor mange år har radiolanternen vært, da? Jeg vet ikke. Nei, det var jo det jeg sier. Jeg tar meg til å gjøre. Nei. Ok, da. 3, 5 eller 4? 3. Nei, det var ikke rett det. Hvor mange år har ETV vært da? 3. Ja, det er rett det. Vet du navnet på, til sønnen til Adam og Eva? Ja. Hva heter de? Kain og Abel. Nei, en til sette. En til. Kain og Abel og... Fem. Hæ? Fem. Nei, du kan bare si etter retter, men... Siden du hadde... tre retter, skal du få... et gavekort av... Pontus Pizza. Ok. Ok, du kan bare komme og hente den. Har du lyst til å sende en julehilsen nå? Ja, jeg skal hilse til...
Håkon og Vegard. Ok, da. Ok. God jul. God jul. Ja, det er fortsatt bare til å ringe inn. Men jeg tror vi har noen innringer. Hallo? Hallo? Hva er det du heter? Gunnjørne Rode. Ok, bare begynne spørsmål. Ja. Fra hvilket språk kommer ordet kajak? Kinesisk. Nei. Hvilken to offisielle språk brukes i Canada? Kanadisk og amerikansk. Nei. Jeg brukes i Canada. Nei, det var feil det. Hva heter den eneste havnebyen i Schweiz? Herre, mange spørsmål. Ja. Speiling. Nei, du hadde bare rett på... Hadde du rett på noen? Ja, vi sier at du hadde rett på ett, da. Ja, det var feil. Ok, da. Sånn. Du kan få en kassett av Ope Olsen og Hopland. Ja, ja. Bare kom og hente det. Ok, da. Ok, ha det. Ha det. Ja. Hallo? Hallo, hva heter du? Terje Borus. Terje? Borus. Ja. Ja, hva? Har du fått noe fint jul da, i dag? Nei, jeg vet ikke helt ennå. Nei vel. Gleder du deg da? Ja, ganske. Ok, da. Jeg begynner med rett på lite spørsmål da. Hvem etterfølgte Richard Nixon som president? Jimmy Carter. Hæ? Jimmy Carter. Nei. Finn et annet ord. Hva betyr månens dag? Hva betyr mandag? Månens dag. Allerede det jeg sa. Hva heter Oslos avisgate? Riksgata. Hæ? Riksgata. Da er det Viks. Riksgata. Nei, det er feil det. Da er det bare to retter, sine hjelter. Så får... Ja, du kan få en sånn... Popcorn. Popcorn jeg har hentet. Hentet det. Hva er det? På nederplassen bak veien 3. Det er sånn, popcorn fra... Arkaden Palace. Ja, ja, kom og hente det. Nei, jeg tror ikke det. Nei, bare... Jeg har lyst til å sende noen julehilsen da. Nei, ikke det heller. Ikke det? Nei, vel da. Send til Helga Fogel. Ok, da. Ha det. Ha det. Men nå kommer jeg ønske sangen fra Eirik Rung. Ja, nå er vi tilbake igjen. Skal vi bare ta og ringe inn på 89-31-63. Men jeg tror vi har en innringer nå, skal vi høre. Hallo? Ja, hallo. Hva er navnet? Jan Kenneth. Hæ? Kenneth. Jan Kenneth? Ja. Hvem skulle dere hatt besøke på den andre siden av skogen? Ulven. Nei, bestemor. Ja. Ja. Men du, jeg tror det er Espen, jeg. Ja, jeg tror også. Ja, du får kanskje være med da. Hæ? Du har ikke lov til å være med. Det gikk råden, Tom. Nei. Er ikke det, nei? Ok, da. Hvor ble Hans og Grete kvitt trollkjæringer? I pepperkakehuset. Ja, det var egentlig det da. Hvor lenge sov Ton Rose? 100 år. Ja, det var lett spørsmål du kan få. Få en gang. Men kan få et gavekår? Nei, vi har egentlig ikke... Altså... Hæ? Pizza! Nei, det er for dyr. Det er for en... Løkken...
videokort og en verdikort. Nei, kan vi ikke få noe annet? Du video jo. Ja, ok. Flott det. Ja. Ha det. Ha det. Ja, det er bare å fortsette å ringe inn, men jeg tror vi har enda en det. Hallo? Nei, han føyker ut. Hallo? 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 Nei, vi må bare ta og sette en reklamepause da. Ja, om ganske kort tid så skal vi ha en konkurranse ut forbi Metro Radio og TV. Den konkurransen den foregår ut forbi Metro Radio og TV i Verksgade med siden av Landsbanken klokka kvart på ett. Og her har vi et videoinnslag som forteller litt nærmere om den konkurransen. Dette er Metro Radio og TV. Metro Radio og TV ligger like med siden av Landsbanken. Det skal ikke være særlig vanskelig å finne det. Hos Metro Radio og TV kan vi se RTV og TV Rust i utstillingsvinduet. Innehaver av med på Radio TV, og i dag har vi utleie av videofilmer tirsdag etter jul, og de betaler kun 115 per film. Så hele den perioden? Så hele den perioden, ja. Men du stenger litt tidlig. Hvor fort må de være her på Metro? De må være her før klokka ett i dag. Ja. Kvart på ett så skal vi ut forbi her dele ut to pizzer fra Ponti Pizza og et gratis videokort ifra Metro Radio og TV med fint blikk på. Så hvis du er her kvart på ett, rett ut forbi denne butikken, så kan du være den heldige. Og hvis du ikke er heldige, så har du fremdeles et kvarter på deg til å leie veldig billige filmer. 15 kroner kun for alle filmene, nyheten også.
Akkurat, det gjelder alle filmer. Det gjelder alle filmer, ja. Og du har også noe tilsvarende langtidstilbud i forbindelse med nyttår. På nyttårsaften er det samme. Du leier fra fredagen før nyttår, men da blir det til mandagen. Da sier vi takk for det, og da vil vi bare oppfordre seerne om å være her klokka kvart på ett, ut forbi Metro Radio TV. Du finner de rett ved siden av Langsbanken. Vi skal nå vise noen nærmere bilder av det. Så husk altså klokka kvart på ett, de som stiller ut forbi denne butikken, Metro Radio TV. De kan vinne to pizzakort fra Pontus Pizza og et klippekort på 10 filmer fra Metro Radio og TV. Og de som ikke er av de tre heldige, kan da leie filmer helt til 3. juledag for kun 15 kroner per stykk. Men altså husk, kan stenge i dag på julaften klokken 1. Så det haster. Og Metro Radio og TV finner du med siden av Landsbanken. Hvis du ikke vet hvor Landsbanken er, så dreier vi kameraet videre. Ja, da skulle det vel egentlig ikke være så mye tvil. Ok. Ja, nå skal vi heller spille tannlegen for. Vi kan ikke spille det andre som gikk helt på. Nei, de var for vanskelige, ja. De spørsmålene, for de var lagt til radiolanternen for voksne på tirsdag, de. Ja, det ser du. Men, nå tror jeg har med en innringer. Hallo? Hallo? Hva du heter? Geir. Geir? Myklebuss. Ikke samme. Geir Myklebuss. Start med 5-er, så skal du gå bare videre, da. Ja. 4-er. Det er 9-4-er. 2-er. Så det er 6-er. Nå har du... Det er 18 poeng. Det er 18 poeng nå. Så det er 5 av det, det er 3-20. Så får du... Kan du gå videre, faktisk? Du har jo... Nå har du... Nå skal du gå videre. Ja. Ok. Så... 4-er. Da har du 9-20. Går du enda i dag? Ja. Men det som er problemet er for 1 år, så det blir 35. Hva er det jeg vinner nå, da? Nå vinner du verdikoffer for Løkkevideo. Ja, jeg går videre. Du trenger ikke verdikoffer for Løkkevideo. Da blir det så mye bra å se på etter det hele julen. 38 går enda en gang videre. Ja. Det blir, har du 1,40. Ja, gå videre. Da har du 7,40. Går det enda en gang videre? Ja. Nå ligger du bra an til hovedpremien, altså. Så har du en 6-er, da har du 3,50. Ja, det var vel over hovedpremien i siste gang, det tror jeg. Nei, det var 4,50. Er det 4,50 som går? Ja, jeg går videre, da. En 3-er? Ja, gå videre. Det er jo farlig. 6,50. Da er det 2,60. Ja, nå stopper jeg. Ja. Det holder jeg med deg i. Da leder du, så har du bare eneste som har ringt inn, da, så. Ok, du kan vinne, da. Nå kan du vinne 2 pizzakort. Og en film. En film, ja. En film. Og så en dekorasjon fra naturverkstedet. Det er hovedfremien i dag. Ja, det er bra. Ja, stopper du da? Skal vi sende hilsen til noen? Nei. Jeg heter ikke Geir. Hva tar du etter? Espen. Ja, det er bare det, ser du. Hvis du ringer og gir opp feil navn, så får du ikke hente premien, for vi får lang legitimasjon. Så det er ganske dumt å gjøre det. Ja, ok. Så det beklager jeg, da vant du ingen premier siden du oppgav feil navn. Du får en riktig god jul allikevel. Åh, jeg er kul. Ja, da skal vi se om vi har en tegninger. Hallo? Hallo, det er Røy Vengerøyste. Ja vel, skal du være med på... Sp-
spillet da? Ja. Bare begynner med en gang? Ja. Fire. Så får du en fire til, det blir åtte. Får du en to til, det blir ti. Da har du vunnet refleks. Skal du gå videre? Ja. Har du femmer? Godt, nå har du 15. Så har du 19. Og der forsvant du ut. Ja. Vet du hva jeg syns? Siden han forsvant ut på et helt tall, og det er julaften, så syns jeg han skulle få et verdikort på en film fra Lykken Video allikevel. Ja. Det heter jo hele poengsummer 20. Ja. Men ikke når du ryker på en, da, men allikevel, det ble jo 20. Ja. Så la han få et verdikort fra Lykken Video. Her har du det du fikk. Tusen takk. Ja, vær så god. Vi må komme og hente det. Men jeg har lyst til å sende noen hilser, da. Jeg skal sende til alle klassekameratene på Stangeland. Ja vel. Ok. Ha det. Ha det. Ja, nå tror jeg enda en innringer til. Ja, til Terje Forus igjen. Terje? Forus igjen. Du har ringt før, vet du? Ja, jeg har skjedd den da. Ja, var det på den andre konkurrensen da? Ja, da men... Ja, men da må han få lov for dette. Det var jo alt for vanskelig. Ja. Ok. Fire. Jeg går videre, jeg. Ja, femmer. Får du ni? Ja, jeg går videre. To år, 11. Ja, jeg går videre. Da er det 14. Ja, jeg går videre. Enda en trier. Går videre igjen. Og da røyde. Ok, kom til å røyke peiner. Ja. Ok. Ok da. Får jeg noe da? Nei, for dette. Hva for poengsen var det? Da fikk 17. 17? Nei, det går dessverre ikke. Du må ha minst 7. Ok. Du kan få en refleks hvis du vil. Nei, det trenger jeg ikke. Det må du bruke, sør du, for det er veldig fornuftig med reflekser. Ja, vi har mange hjemme. Ja, det er bra. Du bruker de også? Ja, det er det. Ja, for at refleks, det er det eneste sjansen vi har til å se dere når vi er ute og kjører bil. Mhm. Ja, så det er viktig med refleks. Greit, du. Skal du sende en hilsen her igjen, da? Nei, jeg trenger ikke det, vet du. Jeg trenger ikke til å være her. Nei, vel, da. Ok, ja. Du får ha en god jul. Ja. Ja, jeg tror vi har, nå forsvant han. Skal vi se om vi har en til innringer? Hallo. Hallo. Hva er du etter? Stian Englandstad. Ja, skal du bare begynne rett på spillet? Ja. Navnet ingen til? Stian Englandstad. Englandstad, Stian? Ja. Ok. Start med fire. Så går vi videre, selvfølgelig. Ja. Så, men du, det var de tre første kaster, så du røk ikke ut, så du kan bare begynne på ny da. Start med en femmer. Ja. Så en toer. Ja. Syv. Ja. Så har du 12 poeng. Ja, bare gå videre. Så har du 16. Ja, bare gå videre. 18. Jo, bare gå videre. 21. Jeg må bare gå videre, da. Og 26? Jeg har ikke hatt en måned nå. Men nå hadde du... Ja, du har jo ledelsen nå, men. Du har ledelsen på lista. Men det er sikkert noen som kommer til å gå forbi deg. Så hva du får på 25, det er ikke godt å si. Ja. 26, ja, det er ikke godt å si. Nei. Du har jo vunnet en refleks, altså. Ja, men da går jeg videre. Har du 29? Jeg går videre. Har du 33? Jeg går videre. Da er du. Å ja. Ja, ja. Du skal vel ha lyst til å sende noen hilsen da? Nei. Ikke det? Nei. Nei vel da. Ok. Ha det. Og tråden. Nå har vi en på tråden. Hallo? Hello there, baby. Hæ? Hallo. Hvem som ringer? Det er Rikke her, Erik Andersen. Ja, ja. Skal vi bare begynne på spill, da? Ja. Ok, da. Start med 2 poeng. Det er ikke den beste starten, men bedre enn ingenting. Da er det 4 og 6 poeng. Ja, videre. Så da ryker du, men det var de 3 første kaster, så du får prøve en gang til. Yes. Så
får du 3 poeng. Så en 4, og 7. Har du 2 poeng? Ja, jeg må få noe bedre nå. Det er skikkelig. Jeg vil prøve så godt kan. På 9, så får du, da har du 13. Ja. En gang til. Ja, det. Har du 5, så har du 18. Ja. Går du videre? Ja, det. Da har du 22. Ja, videre. Da har du 6, det blir 28. Ja, jeg ligger på andre plass nå. Nei, første. Første? Ja. Ja, jeg går dit. Og så ryker du. Hva er sunn det? Ja, det var det. Da skal du altså sende en hilsen av da. Ja, jeg må vel det. Jeg sender en til Erik, og en til Kjellis, og så, ja, Rune Lundberg, som så alle kjente. Ja. Ja. Det er bra det. Ja, snakkes. Ja, ha det. Ha da! Men det kommer enda en ny innringer. Hallo? Han datt ut. Og venter på ham. Hallo? Hei, det er Kjell. Du har vært med i den. Ja, men du sa at forrige konkurrensen gikk. Ja, ja, ja. Da er 4 poeng. Ja, gå videre. 5, da er 9. Ja, gå videre. Var det 14? Ja. Men du, hvorfor kattet dere ikke sånn at vi kan få se litt mer? Hæ? Vi må jo få se litt mer. Når du trillte, vi kan jo... Nei, men du ble så vant. Ja, ok, ja, greit, ja. Kom igjen. Du blir 5 år. Takk for. Og 19. Ja, gå videre. Ja, ja, gå videre. 6, da har du 25. Da har du 30. Ja, gå videre. Da har du... Da har du fått en verdikort. Ja, gå videre. Ja. Så har du en 35. Ja, kom videre. Så ryker du. Nei, helse! Men du har fortsatt, kan fortsatt vente det verdikortet. Ja, men du, ja. Men du, se, kameraten min også ringte, vet du. Ja. Ja, vent litt, snakker med. Du, jeg også ringte jo en. Ja, men du åpner feil navn. Ja, men jeg var jo med, jeg synes at, ja, vi gjør det noe. Yes. Ja, for jeg trodde ikke det var lov, liksom, å... Ringe en på begge. Ja, og et innfelle. Det er ditt feil, ja. Det er ditt problem, men du får sikkert ha en god jul for det. Det var synd. Han hadde jo den beste poengsummen vi har hatt her noen gang. Så da lønner det seg opp i rett navn. Hallo? Ja, hallo? Det er Eirik Rund. Er det deg, ja? Hallo, Eirik. Skal du bare begynne rett konkurranse? Ja. Jeg håper at Ralf Eirik skrev rett navn på første gang jeg kom inn på at jeg tror ikke det er oppfatt, det blir helt riktig til å begynne med. Ja, det er godt. Ja, ok. Vi kan bare begynne av rett konkurransen, da. Vi må se bare før vi begynner med konkurransen at du må fylle med programmet i dag, fordi at du har kommet med et spesielt ønske, og det skal vi oppfylle i løpet av dagen. Ja, skal jeg gjøre det. Ja. Skal vi begynne rett på konkurransen da? Ja. Ok. Da er 18.5 år. Det er fortsatt dagen. En til 5 år. Jeg fortsetter ennå. Så en 6 år. Jeg fortsetter ennå. Da har du 16 poeng. Så får du 20, og da har du en verdikart av Løkken Video. Det er bra. Ja. Så går vi bare enda en gang videre. Ja. Og så har du 24. Så går vi enda en gang videre. Så er det 28. Jeg går videre. Du har 34. Nå leder du. Men, ja, du leder med ganske mange poeng. Jeg tror jeg stopper. Ja, ja. Ok, da. Har du sendt en hilsen her? Ja, jeg vil sende en riktig stor julehilsen til alle seere og alle i RTV. Takk for det. Ja. Ok. Riktig god jul. I like måte. Ha det. God jul, ja. Og så følg med, for det kommer noe mer til deg siden, Eirik. Jeg følger med. Det er godt. Ok. Ha en god sending. Ja, ha det. Da må jeg få minne om denne konkurransen som foregår ut av Metro Radio og TV om, er det 25 minutter? 20 minutter? I alle fall kvart på ett. Da er jeg ut forbi Metro Radio og TV i Verksgade. Og da skal jeg dele ut to sånne pizzer fra Pontis Pizza.
få et klippekort på 10 filmer fra Metro Radio og TV. Og Metro Radio og TV, han har åpent til klokka 1, og han leier ut alle filmene sine for 15 kroner, og du kan beholde det helt til 3. juledag. Så det er jo litt av et tilbud, selv om du ikke skulle vinne hverken pizza eller klippekort på filmer hos han. Så still der 12:45. Det kan være lurt å gå ned nå også, og bare begynne å leie filmer, altså. Så tar vi neste ringer. Ja, og da sier vi hei. Hallo. Hva du heter? Jørgen Solheim. Ja, skal vi bare begynne rett på? Hæ? Skal vi bare begynne rett på? Ja. Så starter vi med en av. Fine begynnelse. Bare begynne en gang til, for det var 3 fuskhester. Ja. Begynner med 4. Ja. Så en av. Ja, jeg skal jo vel begynne. Det var jo 3 første kaster nå. Ja, men det var bare den første gangen. Hæ? Det var bare den første gangen vi prøvde det. Så du røyker ut. Det er jo skjipt. Fikk han 2 einer rett etter hverandre? Nei, han fikk nesten. Nesten. 2 einer på de 3 første kastene? Ja, det er... Ja, det ryker jo normalt på det, altså, men det er jo tross alt jul i dag. Som er... Kan bare la han få prøve en gang til? Han får prøve en gang til. Det er jo jul i dag, ikke sant? Ja, det er bra til. Ja. Ok. Da er det 4. Ja. Er det ikke 6 da? Ja. Så har du 10 da. Så har du 13. Ja. Så har du 15. Ja. Så har du 1. Sorry. Jeg gjorde det jeg kunne, men vi kan ikke gjøre det en gang til. Ja. Du får en riktig god jul. Er det noen du har lyst til å hilse til? Nei. Nei, det er greit det. Da tar vi neste telefon. Starta til skolen. Ja, hallo? Det er Kjellis her. Hæ? Det er Kjellis. Ok. Ja. Skal vi bare begynne rett på? Ja. Hva heter du egentlig? Kjell Olav. Kjell Olav. Ok, det begynner rett på. Starte med Einar. Wow. Dårlig begynnelse. Ja. Begynner rett på en gang til. Ja. Sånn 2. Ja, gå videre. 6 eller 8. Ja. Sånn 2. Sånn 10. Ja, bare gå videre. Nå har du vunnet en refleks. Sånn 15. Ja. Går du en gang videre? Så 4. Ja. 19. Hva plass ligger på? 3. Nei, 2 gjør du. Ja, bare gå videre da. Så 3 og 2, 20. Ja, går videre. Så nei nå. Så røyk du. Ok. Må du sende en julehilsen nå? Ja, til alle kjente, spesielt til Erik her. Ja, eller? Ja. Ok. Ha det. Ha det. Ja, jeg tror meg enda en til innringer. Hallo? Hallo? Hva du heter? Eirik Forus. Eirik Forus? Ja. Og du har ringt igjen når du hadde tegnspillet? Nei. Nei vel? Jeg har ikke ringt noen ganger. Nei. Ok, jeg begynner rett på da. Ja. Begynner med 5. Ja, gå videre. Sånn 2, da 7. Ja, igjen. Og 6, da er det 13. Jeg tror ikke det er noe å spare på, så går du videre, vel? Ja, ja. Den 4, så er det 17. Ja, går videre. 6, 3,20. Skal jeg ha en gavekost her nå? Nei, du må få akkurat rene partal, sånn 20. Ok, ja, da går vi videre. Så er det 2, da er det 25. Ja, kom igjen. Da har du 29. Nei, egentlig. Så 30. Og da røyk du jo da. Men du røyk på 30, og siden det er julaften, så har vi jo sagt det sånn at alle partall høyere enn 20, altså 20 og oppover, gir et verdikort fra Løkken Video. Det nytter ikke for 2 hvis du får både 20 og 30, men du røyk nå på et partall, eller på et helt rundt tall da. Så derfor så får du det verdikortet fra Løkken Video allikevel. Ja, hvor henter jeg det? Det henter du hos oss i studio i Nedre Blåsenborg. Og det må du hente
hverdager mellom 10 og 4. Og det vil jo si at i neste uke så er det jo nesten ikke noe hverdager. Nei. Men du kan hente det under sending nå. I dag? I dag, ja. Ja, da drøy jeg det heller. I dag skal jeg ikke gå ut. Ok. Ja, ha det. Må du så sende en julehilsen for deg? Ja, jeg sender til hele familien min. Ja, vel. Ok. Ha det. Ha det. Før jeg stikker ned på Metro Radio og TV, så vil jeg gjerne minne litt om denne her konkurransen som jeg ikke tror at vi får noen deltakere på. For hvem i all verden er det så tid å komme med hunden her på en julaften? Men vi har altså en veldig fin hundesele som er selvlysende, produsert av Telux i Solacrossen. Og vi har to sånne refleksvester. De er også produsert av Telux i Solacrossen, men de gitt oss av Fylkestrafikksikkerhetsutvalget i Rogaland. Og vi har et refleksjoggebelte. Alt i alt fire premier. Og de fire første, så kommer med hund ut forbi i gader her, i nedre Blåsenborg 3. De kommer jo da for det første, så får de vist hunden sin på TV, og så kan de velge mellom disse produktene. Så jeg vet det er travelt på en julaften, så jeg gjør vel egentlig ikke regning med at det kommer noen. Men kommer det noen, så vil jo det være veldig kjekt da. Da tar vi neste telefon. Ja, hallo? Hallo! Hva er dette? Tommy Hjelstad. Ja, skal vi skal vi bare begynne rett på konkurransen? Ja. Start med en trier. Ja, gå videre. 5 og 8. Ja. 5, så har du 13. Ja. Og 2, så har du 15. Mhm. 4, så har du 19. Ja, gå videre. Har du 3,20? Ja, gå videre. 6,20? Mhm. Ja, gå videre. Da har du 31. Nå ligger du 3 poeng før bak ledelsen. Ja, ta en gang til da. Hvis du er en 3, ja. Så ligger du på 34 poeng. Jo, ta en til da. Du fikk en 4, ja. Okay. Så leder du med 38 poeng. Ok, nå stopper vi da. Ja, ok. Ja. Ha det. Ja. Ja, nå tror jeg det er med enda en ting innrige. Ja. Hallo? Maren. Hæ? Maren. Maren. Egnastan. Ok, vi begynner rett på konkurransen. Mhm. Så bad så. Start med 2. Mhm, da går vi videre. 5 og 7. Mm, bare gå videre. Og 5 til, så har du 12. Ja, bare gå videre. Har du 2, så har du 14. Videre. 19. Ja, bare gå videre. 21. Ja. Så du igjen? Mhm. Hva skjer da? Mhm, drikker. Ja. Mm, du kan i hvert fall se noen julehilsen da. Mm, nei. Har du ikke det? Nei. Nei, vel da. Nei. Ok, ha det. Ha det. Ja, jeg tror man er en innring av det. Hei, det er Tommy Nilsen. Nilsen? Ja. Ja, ellers vi bare begynner rett konkurransen. Ja. Starten 5 år. Ja, det er bare det. 2 av 7. Ja. Men det var de 3 fiskkaster, så det ja, var ikke det. Ja, ja, ja. 2. 2. 8. 4. 14. 7. 8. Så er det 10. Og refleks, altså. Du står og studerer, altså. Refleks? Ja, har du lyst på det? Å nei, du, jeg mokker det. Nei. Skulle du ikke gjort det? Nei. Du røyker ut? Ja. Så, har du sendt en julehilsen nå? Ja. Send en til dere i studio, og alle kjente. Ok, da. Ja. Ha det. Ha det.
Har vi enda eller innringer? Ok, har ikke du ringt nettopp, du? Nei, vel. Ok, bare begynner rett konkurransen. Ja. Start med toa. Videre. Åtta. Videre. 13. Videre. 16. Videre. 22. Videre. Det synes du ryggen, altså. Så er det 25. Videre. 28. Ligg på en tredjeplass nå. Videre. Da har du 34. Videre. Så leter du med 40 poeng. Skal du gå videre? Stopp. Ja. Da, men du kom på 40 også, så du har en... Så vant du sånn verdikort. Så du leter i hvert fall. Ok, har du lyst til å sende en julehilsner? Mor og far! Bare de? Ja, så da. Ja, ok. Ok da. God jul! Hvor kan du hente den? På nedre Blåsenbergveien 3. Ok, ha det! Hallo? Hallo. Hvem ringer? Jørgen. Ja vel. Er det Jørgen Imstad? Ja. Ok. Du startet med en ene, så du får. Det var de tre første kast og så. Ja, en trea? Ja. Fem år, så åtte? Ja. To år? Ja. Ti, har du noen refleks? Har du lyst på det? 16. Mm. 19. Ja. 25. Ja. Så du den, Jakke? Det var. Så du ikke den? En ene. Ja. Men du er snøye. De gjør jo det. Ok, da. Du røyker ut. Ja, ha det. Men du, har du lyst til å sende noen julelys nå? Nei. Jeg skal sende til Rolf Erik og de fra Stine, sier jeg. Hæ? Jeg skal sende til Rolf Erik og de fra Stine. Ok. Ha det. Ha det. Ja, har vi enda en ringer, ja? Ja, det er Eva her. Eva? Ja. Ikke navn? Danielsen. Kan du si skikkelig navnet ditt? Åh, det er Morten Danielsen, du, men bare vente litt. Det er kebaben brannet, bare vente. Det var det. Ja? Ja. Så skal vi bare begynne? Jeg kan sikkert snakke normalt, altså. Kan du si? Jeg kan sikkert snakke normalt. Normalt? Ja. Normalt? Det er jo tross alt jul her nå, så... Han er ute. Han forsvant. Har vi en til innringer? Ja. Hva vet du? Geir André Sjervold. Begynner rett på konferansen? Ja. Hvilke navnet? Sirevold. Hæ? Sirevold. Ja, Sirevold. Start med en toår. Ja, kom hit. En, det er to år, fire. Ja, kom hit. Og fem år, sånn ni. Ja, gå videre. 14. Ja, bare gå videre. Seks år, så har du 20. Da har du et verdikort av Lykken Video. Ja, det er bra. Ja, bare gå videre. To, da har du 22. Ja, gå videre. Da har du 28. Ja, bare gå videre. Har du en tre år, så har du 31. Ja, gå videre. Ledelsen er 40. Ja. Har du 36. Ja, bare gå videre. Og 40, du også ligger du delt med førsteplass. Ja, tenk det da. Håper ikke å rigge ut nå. Nei, slå ut. 44. Ja, det står fint. Ja, vel.
Men du, siden du kom 40, ja, du har jo 40, ja. Ja, jeg har det. Ok, da sier vi, skal du sende en god sånn hilsner? Ja, sende til Elisabeth, farmor og far og alt det der. Ja, ok. Ok, hvor skal jeg hente deg henne? Nedre Blåsenberg, veien 3. Ok, da. Ha det. Ha det. Ja, nå tenkte jeg at vi får presentere litt av hovedgevinstene. Det vi har som hovedgevinster, det er dette kunstverket, som vi vel kaller det. Hvorvidt det er kunst eller ei, det avhenger vel av øynene som ser da. Men det er i hvert fall et maleri. Og når du ser på det, så er det et godt håndverk. Det forestiller en gammel fjordbåt i Stavanger. Det er et godt håndverk. Og det er malt av en kunstner som heter Tomma i 1992. Når det gjelder hvorvidt det er kunst eller ei, så vil jeg jo si det at dette bildet uttrykker ingenting som helst. Det finnes ingen kreativitet i det. Men de som liker fjordbåter, og vel, det er et godt håndverk, og det er et maleri. Vi leverer det uten ramme, men hvis du trenger ramme, så kan du jo kjøpe det på rammeverkstedet i galleriet på Hana i Sandnes. Det er en av hovedgevinstene. En annen hovedgevinst, det er denne dekorasjonen som allerede har tatt fyr på, gitt av naturverkstedet. En annen hovedgevinst er denne kransen fra naturverkstedet. Veldig flott. En annen hovedgevinst er videokorter på mer enn en film. En annen hovedgevinst er videofilmer eller verdikort kun på en film. Og så har vi da disse her berømmelige pizzene fra Pontis Pizza. De kommer vi til å levere ut mer enn en av til hovedpremie. Hvor mange, det vet vi ikke helt enda, for dette vi må se listen litt an. Og så har vi CD og kassett med Dodas, for de som ikke har kjøpt presang til foreldrene sine. Jeg regner med at veldig få av de som ser på dette programmet liker Dodas. Ja, ja, da sitter gjerne noen foreldre rundt da. Så det er også en av hovedpremiene som ble druknet etter programmet er slutt i dag, eller mot slutten av programmet. Da tar vi en innringer til. Hallo? Ja, hallo. Du heter? Henrik. Henrik. Du må bare begynne rett på... Ja. Yttnavnet? Vetul. Hæ? Vetul. Vetul. Ja. Fikk den ene? Ja, det var dårlig det. Prøv en gang til da. Ja. Det var jo tre første kasser, så måtte jo... Det ble en fire. Bra, bra, bra. Og videre, selvfølgelig. Selvfølgelig, skriver jeg. Syv? Ja. Tenker du enda å gå videre? Bare si stopp nå. Hæ? Sånn. Ja, jeg sier stopp. Da har du 12 poeng. Ja, bare gå videre, du. Er du da? Hæ? Er du da? Ja, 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 ja. Ah. Og syften? Ja. Røyk du? Nei, det er jo dårlig, du. En gang til. Nei. En gang til. Nei. Hvorfor er ikke Bjørn her? Syke. Syke? Ja. Sitter han og ser på for deg? Jeg får håpe det. Ja, send en hilsen til han da. Ja. Yes? Ja, ok. Vi tusen ikke. Hæ? Ja, han forsvann. Ja, ok. Hallo? Hallo. Hvem du ringer? Stine. Stine, hallo. Hallo, ja. Konferansen? Ja. På en toår? Ja, jeg går videre, jeg. Fire? Ja, jeg går videre. Seks. Så har du ni. Og tolv. Og 16. Skal du stoppe, eller? 16? Ja, har du stoppet. Av 2,20? Hæ? Av 2,20? Jeg går videre, jeg. 26? Lite spørg. 30, da får du et verdikort av Lykken Video på en film. Ja vel. Og så, hva fortsetter da? Ja da. Har du 34? Går videre.
Var det? Var det nei da? Ja. Det var Sunde. Ja, det var det. Har du lyst til å sende hilsen her? Ja, det har jeg. Hvem da det? Vent litt. Send den til deg, Rolf Erik. Ikke Rolf Erik, da jeg. Er han da? Ja. Ok. Send den til dere to. Spør til Bjørn, for det må han ikke er da. Skide. Takk, ja. Håper han blir frisk snart. Ja. Ja. Send den til Linda, June og alle de hjemme. Og alle siste. Ja, ok. Ok. Ha det. Ha det. Ja, det er bare å fortsette å ringe på 51-89-31-63. Har vi en innringer? Ja, det er Daniel Jakobsen. Ja, jeg skal bare begynne å rekke på banken. Ja, det er banken. Ja. På den fire. Ja. Kom. Der tar jeg den. Sekser. Kort. Ja, det er bra. Ti. Det var ena. Men det var de tre første kaster, så... Ja. Gjør ikke farlig. Nei, det er bra. Fikk den fire. Hvorfor er det en liten prikk på den der fire da? Ja, det er sånn, det er sånn. Den var lånt på naboene, så det er litt gammel. Gjørs. Har du ti? Ja. Og der har du gikk. Ja. En gang til. Det er jul, det er jul. Ja, var det tre fiskkaster? Ja. Ok, da. Var det her siste gangen? Ja, herlig. Tre år. Yes, fire. Fem år. Halv fem, da, mener jeg. Ja, det røyde. Da får jeg ikke prøve mer. Ok. Ok. Har du sendt noen hilsener? Jeg sender til dere alle dere i studio. Eller alle dere dere i studio. Og så en til Bjørn. Og så til... Dinja, og så Morten, og Henry, og så en til deg. Takk. Ja, og så... Ja, ja, det var vel det. Ja, da. Ja. Ok, god jul. God jul. Ja, så skal vi ha en til inn, Ringa. Hallo, det er Kenny Jone Hagen. Jone Hagen? Ja, Kenny Jone. Ok, så skal vi bare begynne rett på... Ja. Fikk en femmer? Ja, jeg går videre. Har du 11? Går videre. Har du 13? Ja, går videre. Videre. Har du 19? Ja. 25? Ja, går videre. Så har du 31? Går videre. Og bare 6, da? Ja. Og 37? Går videre. Og 39? Går videre. Da er det 44, og da ligger du litt med ledsen. Jeg går videre. Det får du ikke gjort. Da røy du. Ja. Jeg skal sende noen hilsener da. Ja, det er noe vet du da. Ok. Ha det. Ja, nå tror jeg jeg har en innringer. Hallo? Ja, hei, det er Thomas Kvalvåg. Ja, jeg har lyst til å begynne rett på spørsmålet. Konkurrensen? Ja. Yep. 3. Og 5. Ja, bare så lite av det. Og så er stort du. Ja. 9. Ja. 12. Ja. Det ble 4. Ja. Og 16. Ja. Da røy du. Ja, få en til da. Nei, du hadde så mange kasser. Hæ? Du røy. Er det jul nå? Få en til. Nei, det går ikke. Nei, vel da. Ja, ok. Har du lyst til å hilse nå? Ja, til Bjørn. Ok. Ja. Ha det. Ha det. Ja, nå har vi en til, eller ja? Det er Petter Larsen. Hei. Har du lyst til å være med på konkurranse med en gang? Nei, jeg kan hoppe over den, jeg. Ok, da. Ha det, da. Nei, jeg skal være med. Ja. Men femmer? Ja. Har du åtte? Ja.
Ja, jeg skal inn på ny. Ja. Det var tredje klasse, sikkert. Fire. Ja, fortsett nå, du. Ja, ok. Åtte. Ja. Så røy du. Nei, skal vi ha en ting gang til. Ja, det var i tre første klasse. Ja, det var en gang til, da. Jeg må få si en ting nå. Han har vært ganske frekk i kjeften, han fyren, så jeg tror vi går over neste. Hold kjeften! Du har vært det. Hold kjeften! Herregud! Ja, nå tror du en til innringer. Ja. Hallo? Ja. Hvem er det som ringer? Ulle Lars. Ok, vi bare begynner rett på konkurrensen. Ok. En fire. Ja. Og ti. Har hun vunnet en refleks? Videre? Ja. Og 14? Ja, videre. Da røy du. Ok. Skal du sende en julehus nå da? Nei. Nei. Ok da. Ha det. Ja. Har du noen innringer? Å, vent da. Du. Hallo? Hallo. Hvem ringer? Liten Lassal. Ja. Skal vi bare begynne rett på konkurransen? Ja. Begynne med Einar. Det var ikke så godt. Nei. Men vi får få en sjanse til. Mhm. På fire. Da røyker han ut. Røyker ut. Ikke noe mer å gjøre med det. Er det noe på tråden nå? Ja. Kan du ringe? Rikke. Hæ? Rikke. Nei vel da. Ha det. Hallo? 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 Hvem ringer? Dane. Å, hei. Hei, hvordan går det med deg? Og fem. Nei, gå videre. Ane Stangland. Ja. Fyre gjør det her. Har du 11? Gå videre. Ja. Og 16. Greit. 18. Greit. 24. Greit. Hvor helt skal du gønne, du? 31. Greit. 36. Greit. 39. Nei, jeg får ikke starte der. Hæ? Jeg får ikke starte. Ja. Så, du ligger vel på en... Treplass, ja. Mhm. Ok. Ja, kanskje får hilse den, Agen. Jo, du skal få lov til det. Jeg hilser til deg for alle i klassen, så vil jeg hilser til alle i klassen selvfølgelig. Og så vil Siri gjerne gi deg en juleklem. Ja, det får du ikke. Ok, ha det. Ha det. Hallo? Hallo. Hvem ringer? Det er bare meg. Jeg har også lyst til å spille i det spillet. Har du det? Ja, når jeg sitter på alle de andre, så har jeg klart det som en Lego prøver. Ok da. Får jeg rekke på da? Ja, ja. Å nei nå. Ja. Men du, skal vi ikke spille en musikkvideo snart? Jo, jeg kan gjøre klare en egen ja. Meg. Får du femmer? Ja, det var en femmer. Ja. Ja, jeg går videre. Ja. Røy du. Du. Ja. Du jukser med den terningen. Nei. Nei, nei. Da får vi spille musikkvideoen du ville ha. Ja. Tilbake. Nå har vi bare ventet på en innringer fra på 51-89-31-63. Nå ringer du. Hallo? Han takk. Bare ring inn. Ja, nå er det en på tråden. Hallo? Hallo. Hvem ringer? Michael Kjusborg. Hæ? Michael Kjusborg. Er du sikker på det? Ja. Ja. Vi må bare begynne rett på konkurrensen. Ja. Du må bare vente litt på feil bilde. Ja. Nå kommer det tilbake. Navnet? Michael Kjusborg. Michael Kjusborg? Ja.
Ja. Ok. Begynner rett på konkurransen? Ja. En femmer? Gå videre. En sekser? Gå videre. 11 var det. Var det 14? Gå videre. Da er jeg død. Ja, du. Det er synd det. Ja. Om det var ikke de tre første, så drøy. Ja. Hva har du lyst til å sende noen hilsener da? Ja, mamma og pappa. Ok. Og Sandra. Ja. Ok, ha det. Ja. Nå tror jeg også vi har en til på tråden. Hallo? Ja, det tar jeg. Et navnet? Vold. Ja, skal vi bare begynne på konkurrensen? Ja. Fikk den to år? Videre. Er det mulig å få terning av skjermen? Videre. 14. Videre. Da har du 20, da har du et verdikort fra Løkke Video. Ja, jeg starter. Ja, det var det. Men du, hvis du ryker, så får du det uansett. Ok, da går jeg videre. Men du får det verdikortet. Ja. Du bare vil komme og hente det på nederplassen bak veien 3. Ok, da har jeg det. Du kan hente det i dag av sendingen hvis du har lyst til det. Ok, da men det tviler jeg på. Ok, har det. Har det. Ja, men jeg tror jeg tar en blant de siste innringene for om vi skal ta en reklamepause, tror jeg. Hallo? Det er Sandra Skippers. Ja. Skal vi begynne rett på konkurransen? Ja. Rann 4. Jeg går videre. 5. Ja. Og 9. Rann 14. Ja. Rann 6, så har du 20. Da har du et verdikort fra Løkken Video. Ja. Da har jeg en. Så har du 3, 20. Ja. Da har du 9, 20. Ja. Det er lov å stoppe, altså. Så kommer en av den. Mm. Du kan bare komme og hente verdikart, altså. Hvor er det? Nede på Blåsenberg, veien 3. Ok. Hvis du kommer og henter dem i dag, så må du for all del hente dem før klokka 4. Ja. Ellers, i neste uke, så er det så mange helligdager. Ja. Så du kan ikke hente dem andre dager enn tirsdag til og med fredag i neste uke. Ja. Og da er det mellom klokka 10 og 16. Ja. Jeg har lyst til å sende en julehilsen da. Ja, til Michael. Og mamma og pappa og søster mi også. Det er det. Ja, ok. Ha det. Ha det. Badering 1, 5189, 3163. Hallo? Hallo? Ja, jeg heter Jarle. Jarle. Begynner rett konkurransen? Ja. Ditt navnet? Mæland. Mæland. Du fikk en sekser. Sekser? Ja, bare videre. Og trekk den 3, det er 9. Ja, bare videre. Enda en 3, så er det 12. Ja, bare videre. Og da har du vunnet en sånn flott greie der, hvis vi bare kunne fått den i bildet. Gitt av fylkestrafikksikkerhetsutvalget. Den er du interessert i å beholde, du tør ikke gå videre da? Jo. Bare gå videre. Ja. Da er det 15. Ja, bare gå videre. Har du 17? Ja, videre. Var det 22? Ja, bare videre. Var det 25? Ja, videre. 31? Ja, bare videre. 34? Videre. Ja, bare videre. Da har du 40, og da har du et verdikort fra Løkken Video. Ja, og spør du meg hva veldig plass jeg er på? Tror du jeg er på en tredje plass? Ja, jeg kan bare gå videre. Var du 46? Ja, så, ja. Jeg bare venter deg så hører meg hva plass du ligger på. Vent da. Ja, jeg sier det nok på en andre plass, eller så. Jeg har ikke i papirene mine hva det er, men andre eller første.
Okej. Okay. Du var ett steg kanske på, ja, så kommer över 50 så är du säker i alla fall. Eller över det här. Ja, då kan man gå vidare. Va, jag inte gå efter mina regler då. Men ja, bra. Fick du nej då? Mm. Det var dumt av mig då, säg det. Nej, det gör ingenting. Jag vill sända en hilsen då. Jag har vært tilbudt alle 50. Ja. Oh. Okej. Okay. Men det var de korte folk du gjorde. Hæ? Ja, ja, ja. Ja, okej. Okay. Ha den. Har du lyst på den? Hæ? Den bamsen, du har ikke lyst på den. Jeg åker sikkert at den også. Ja, du kan ta den, for det var veldig modig gjort det, så ta rekorden, og så satse, og så få en einer. Ja. Så du tar den bamsen også utenom. Bra det henger i bilen, eller et eller annet sånt. Ja. Ok, ha det. Ja, ha det. Ja, men tror vi tar den siste innringen nå. Gjør ikke det? Hallo? Siste innringen for reklame? Ja. Det ble jo innringen... Etter reklamen også, selvfølgelig. Ja, men... Ja, hallo? Hallo? Nei, det var ikke... Da tror jeg vi går rett til reklamen, ja. Hvis den annonserer ikke. TV er gjort mulig av Tekverandland og Sønner AS. Hele butikken bugner nå av deilige julevarer, hvor service og kvalitet er satt i høysete. Vi ønsker deg hjertelig velkommen til en trivelig og lønnsom julehandel i en av Norges største dagligvarebutikker, Manna Handelslag. Rabatten har kjøpt opp flere butikker på Østlandet som har gått konkurs. Som dere ser av disse få bildene, så er det bare merkevarer som gir rabatter på 50, 60, 70 og 80%. Vi holder åpent hver dag fra klokken 9 om morgenen til klokken 21 om kvelden. På lørdagen har vi åpnet fra klokken 10 og til klokken 18, altså 6. Vi har også åpnet førstkommende søndag og siste søndag før jul, og da holder vi auksjon fra klokken 1 og til klokken 6 på ettermiddag. Skal dere gjøre en god handel nå før jul, så bør dere ta turen til Mariro under Rema 1000, nærmere bestemt rabatten. Dere er hjertelig velkommen. Velkommen til en hyggelig handel hos Gjerheim Brygg og Kramtik. Det er 300 kvadratmeter i to etasjer. Stort utvalg i en spisestue, salonger, malerier, serviser, småting og sviser. Butikken finner du 10 kilometer sør og bryne mot Nærbø på Riksvei 44. Åpningstidene er mandag til onsdag fra 12 til 16, torsdag og fredag fra 12 til 18 og lørdag fra 10 til 14. Samt søndager fra 14 til 18. Ring gjerne for nærmere opplysninger på telefon 51 43 53 68. Velkommen til en hyggelig julehandel. Det er aldri langt til august bokhandel. Du finner oss i Olavsgården, Kilden og Havanna. Våre dyktige medarbeidere forteller deg gjerne om årets bøker. Anne Holt, Karsten Alnes og John Irving er bare noen av forfatterne som har fått overstrømmende omtaler. Det sies at bøker er den beste gave, fordi ingenting er så spennende, underholdende, engasjerende og levende. Det samme kan vi si om august bokhandel.
Har du først kommet inn i en av våre butikker, har du lyst til å bli en god stund. Bøkene kjøper du enklest hos oss. Velkommen til August Bokhandel. Du finner oss i Olavsgården, Kilden og Havanna. Det er ikke uten grunn at Hyundai på bare 3 år har feid forbi 14 kjente bilmerker. Nå lanserer vi Hyundai Accent, en moderne og sikker familiebil med tekniske løsninger og utstyr du ikke forventer til den prisen. Autogården finner du i Hillevågsveien 101. Felgstjellis Julius, distriktsdørste felgstil, utfører også alle typer vinterdekk, tenksted og støttemperant. Våre åpningskjører mandag, onsdag og fredag, 9-17, tirsdag og torsdag, 9-19 og lørdag, 9-14. Telefonnummer til vårt er 51 56 30 60. T. Kverneland og Sønner AS leverer elektrotaljer produsert på jern, samt salærsystemer og svingkraner. T. Kverneland og Sønner AS, din lokale produsent og leverandør. Kontakt oss på telefon 51 48 77 22 og spør etter Sønnes Helge. Visste du for øvrig at T. Kverneland og Sønner AS er det eneste firma i Norge som produserer elektrotaljer? For nærmere opplysninger, ring telefonen 51 48 77 22 og spør etter Sønnes Helge. Byens rimeligste videoutleie. Kun 15 per film, også nyheter. Nettbro Radio og TV, Verkstadet 15, nærmeste nabo til Landsbanken, 115 per film. Motorhuset, stedet på motorsyklister møtes. Flying away on an ocean of power, take me to places that I've never been. Fly me away through the shine and shower, it's Yamaha. Light up the foam and show me. Motorhuset, distriktets største moped- og MC-forhandler, nå også med ny avdeling på Bryne. Motorhuset finner du i Jærveien 9 i Sandnes og Tinghauveien 2 på Bryne. Velkommen til en hyggelig julehandel hos Kontantbanken på Marie Ro. Her er noen av tilbudene. Kransekake pynt 14.10, gullstrei 17.85, julestrømpe 17.35, lysebrakt 97.35, ballonger per pakke fra 5.95, hasker fra 3.30, 7 på 10 meter 8.80, alle julekort på -40%. Ellers papirbuker og silkebånd, og dette er kjempebillig. Vi fører alt i hobby- og kunstnermateriell. Spesielt til nyttår. Hasker, gilandere, ballonger, stjerneskudd, serpentiner og så videre. Husk at alle prisene er effektivt nede i avgift. Åpningstidene, 10-20 hverdager og lørdager fra 10-15. Velkommen til Kontantbanken på Marienhuset.